Hei, hei, og i dag så har jeg tenkt å ha en Primark-call. Fordi meg og Siri var på Primark i dag i faktisk 3 timer. Så hele shoppingdagen vår gikk inne på Primark. Så jeg tenkte jeg kunne ha en egen innkjøpsvideo eller call bare for Primark da. Jeg har en pose med interiør, og så har jeg en pose med sånn klær, sminke, eller sminkekoster, sko, ja, og så videre. Så jeg tenker vi kan starte med klær. Jeg kjøpte da disse flip-floppene for 1 euro. Det er veldig bra, gøy. Og så kjøpte jeg disse rosa skoene. De ser bare sånn ut. Og disse kjøpte jeg for 13 euro. Og så kjøpte jeg disse solbrillene for 2,50. Og de ser da sånn ut. Og så kjøpte jeg disse svarte skoene. De tror jeg kom jeg veldig betalt for de. Det var vel 9 euro. Og så kjøpte jeg masse negler. Sånn her har jeg kjøpt det. Ja, jeg kjøpte et par negler. Men det som egentlig var veldig skuffende var at de hadde bare én farge. Eller jeg fant 2 da, men ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, og så kjøpte jeg en svarte matte. De var utrolig kule. Men jeg kjøpte egentlig bare en pakke av de. Og så kjøpte jeg sånn cover til passet mitt. Det ser ut som 2,50. Så kjøpte jeg denne sminkekosten for 6 euro. Det er de gjerne oral brush-greiene. Og så kjøpte jeg 2 sånne sminkefjernere. Så kjøpte jeg sånn sponge blender. For 1,80, det var i hvert fall billig, det er jo sånn ca. 18 kroner, litt mindre. Og så kjøpte jeg enda noen sponge, men de er litt sånn mindre da. De betalte jeg 2 euro for. Så kjøpte jeg enda en sånn oval brush, og den betalte jeg 4 euro for. Så kjøpte jeg denne toppen. Så, sånn ut. Den betalte jeg da 8 euro for. Og så kjøpte jeg denne toppen. Den var utrolig fin. Det er sånn, det skal være sånn. Sånn, sånn på sidene. Og den betalte jeg 13 euro for. Så kjøpte jeg stomper for 3 euro. Det er da sypakning. Og så kjøpte jeg 5 sånne små stomper som du har inne i sånn ballerinas pose og ting. Og de betalte jeg da 4,50. Så kjøpte jeg denne toppen her. Den ser da sånn ut. Så er det med sånn, sånn arm. Så forstår dere mine. Sånn, sånn. Går sånn ned på sånn. Veldig fin. Og den betalte jeg 11 euro for. Så kjøpte jeg 2 singletter. De prøvde jeg aldri, men jeg tenker det er alltid greit å ha noen basic singletter. Så kjøpte jeg en hvit. Og så kjøpte jeg en svart. Og de kostet da 3,50. Så kjøpte jeg dette lyset. Det lukter da bringebær og vanilje. Så er det sånn rosa inni. Det lukter sykt godt. Så kjøpte jeg et stort lys. Som heter nummer 4. Det ser sånn ut. Og det lukter da svart orkide og sandskog. Så kjøpte jeg highlightere, det er sånn highlighter-stifter. Så kjøpte jeg en del truser, for det er jo alltid greit å ha. Det var sånn 2-3 pakninger for sånn 3-4 euro. Så kjøpte en del. Ja, jeg kjøpte en del, sånn pakker. Så var det ikke egentlig særlig lett å finne BH, for at
ja, skal vi si sånn, 16 min den varer ikke. Og hvis jeg skulle ha det i min størrelse, så var det mega pusher. Det ble litt dårlig utvalg. Så det ble to svarte og to hvite, og de liker og de liker. Men det var egentlig det jeg hadde av sånne klær og sånne kush-klær. Så da er det over til interiør. Ja, da var vi tilbake igjen, og nå var det over til interiør. Det første jeg kjøpte, det var da et bilde. Det ser sånn ut. Og den sto i, da, i stil til klokka som jeg kjøpte. Og den ser da sånn ut. Så kjøpte jeg disse tre bildene her. De skal jo da altså være enkle 1&1, så når du åpner disse er de jo 1&1. Det siste jeg kjøpte på interiør, det var da denne rammen her. Det er veldig ganske størst plass. Det er da en vanlig, vanlig bilderamme. Nei, det var siste. Ja, men det var det jeg kjøpte på Primark. Så håper jeg dere likte denne Primark-holden. Ikke glem å abonnere på kanalen min, og gjerne gi en thumbs up. Så vi snakkes om ikke så lenge. Ha det bra! Thank you.